Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til en ny video på Learn Norwegian Naturally. I denne videoen så skal jeg snakke om verbet å be, som på engelsk kan oversettes til to pray eller to ask. Det kommer litt an på hvilken kontekst verbet brukes i. Så vi kan jo begynne å se på hvordan vi kan bøye verbet å be på norsk. Da har jeg satt opp de forskjellige verbtidene her. Presens preteritum, og så er det presens perfektum. Eller presens perfektum. Og så har vi også fremtid, men det kan jeg jo si kjapt etterpå, fordi det er likt for alle verb på norsk. Så hvis vi skal si å be i presens, så sier vi jeg ber. Jeg ber. I preteritum sier vi jeg ba. Jeg ba. Og i presens perfektum sier vi jeg har bedt. Jeg har bedt. Og hvis du har lyst til å si å be i fremtiden, så det er ikke sånn kjempenyttig at jeg driver og tegner over alt som står her. Men å be i fremtid, det er jeg skal be. Så da bruker vi ordet skal. Men det skriver jeg ikke opp fordi det er alltid bare å sette skal, og så infinitiv, som da er be her, så blir det fremtid på norsk. Så la oss se på et par eksempler på hvordan vi kan bruke dette verbet i forskjellige setninger. Nå skifter jeg farge, bare fordi det er litt morsomt å ha litt forskjellige farger her. Norsk og engelsk. Det er forresten første gang jeg bruker denne nettsiden som heter webwhiteboard.com. Jeg vet ikke helt hvor nyttig det er for dere å se sånne type videoer, men hvis du synes det er en fin måte å lære på, å se meg tegne på et bilde for eksempel, på den måten, så kan du gjerne legge igjen en kommentar i kommentarfeltet under, så kan jeg lage flere videoer på denne måten. Så la oss se på første eksempelsetning. Kan du be han om en tjeneste? Kan du be han om en tjeneste? Og nå kan jeg si setningen litt saktere også. Kan du be han om en tjeneste? Ja, da ser vi i andre kolonne her, i denne tabellen, at det står engelsk, og oversettelsen er Can you ask him for a favor? Eller Can you ask him a favor? Man trenger ikke å ha med for på engelsk, men på norsk så må vi ha med om. Så om er obligatorisk på norsk. Så ord for ord så betyr denne setningen kan, can, do, you, be, to ask. Så i denne setningen så bruker vi betydningen to ask for verbet. Han, him, om, for, en tjeneste. Og en tjeneste, det er a favor. Og jeg kan jo påpeke at ordet en tjeneste på norsk kan ha andre betydninger også. For eksempel så kan man bruke det for en digital tjeneste. Hva jeg mener med det er at vi kan jo sette opp en setning her. Skal vi se hvordan det funker hvis jeg tar tekst sånn her. Netflix er en digital tjeneste.
Så det betyr Netflix is a digital service. Så på engelsk så kan tjeneste også oversettes til service. Men det kommer selvfølgelig an på konteksten. Ok. La oss gå til neste eksempel. Maria ber til Gud hver dag. Maria ber til Gud hver dag. Og ja, oversettelsen det er Maria prays to God every day. Og vi ser nå at denne setningen bruker betydningen to pray. Fordi på norsk så er det å be både to pray og to ask. Og vi ser at det er Maria ber til Gud hver dag. Maria ber, prays, til, to, Gud, God, hver, every, dag, day. Det kan du sikkert allerede. Så Maria ber til Gud hver dag. Maria er religiøs. Neste setning. Hans Petter, som er et typisk guttenavn i Norge. Eller det skal sies at det er ikke det mest typiske navnet man har, men det er mange som heter Hans Petter. Ba om et glass vann. Hans Petter ba om et glass vann. Og her ser vi da at ba brukes som ask på engelsk. Så Hans Petter asked for a glass of water. Hans Petter ba om et glass vann. A glass of water. Og det er jo litt interessant at vi ser at i denne setningen så sier vi kun ett glass vann. Vi sier ikke sånn som vi sier det på engelsk, nettopp a glass of water. På norsk så trenger du bare å si ett glass, og så sier du hva som skal være i glasset. Så det kan jo være ett glass vin, ett glass juice, ett glass melk. Hans Petter ba om et glass vann. Og ba om, det er da uttrykket to ask for på norsk. Og du kan jo kanskje nå sitte og lure på, kan jeg si Hans Petter spurte om et glass vann? Hans Petter spurte om et glass vann. Og svaret er ja, det kan du si. Så betydningen av spurte om, eller spørre om noe, og be om noe, er egentlig veldig lik. Det er kanskje litt mer naturlig å si ba om et glass vann, i stedet for spurte om et glass vann. Men det er vel egentlig litt opp til den enkelte, hva man sier. Så det betyr altså Hans Petter asks for a glass of water. Ok, nå går vi over til siste setning. Jeg føler jeg sitter og babler, som vi sier på norsk. Babler, det betyr å skravle. Man snakker masse uten mål og mening. Så denne videoen er ikke den mest effektive videoen jeg har lagd. Men ja. Jeg håper du lærer noe likevel. Og jeg tenker jo litt sånn at det at jeg sitter og snakker og skravler, det er jo egentlig bra for deg. Fordi du ønsker jo å høre på så mye som mulig på norsk. Og du lærer sikkert noen nye ord hvis du hører etter alt jeg sier når jeg sitter og snakker rundt disse ordene. For det kan jo hende du kan betydningen av å be allerede. Men ja, da er vi klare for siste setning. Og det er da, jeg har bedt til Gud mange ganger. Jeg har bedt til Gud mange ganger.
har bedt. Og som du sikkert hører, så uttales bedt som om det var 2 t-er. Så det er 2 t-er her. Det er lydmessig da. Det er jo ikke 2 t-er når man skriver det. Men det betyr altså at I have prayed to God many times. Jeg har bedt til Gud mange ganger. Det tror jeg var alt jeg hadde lyst til å si i denne leksjonen. Jeg ønsker gjerne litt tilbakemelding i kommentarfeltet på om denne type videoen er nyttig, eller om det blir litt for kjedelig at jeg sitter og skravler av gårde, mens jeg tegner litt sånn halvveis bra oppå et bilde på web whiteboard. Så hvis det blir litt for kjedelig, så er det bare å legge igjen en tommel ned, men det er jo selvfølgelig hyggelig om du legger en tommel opp også, hvis du synes det var bra, eller hvis du synes det var litt nyttig. Uansett, da har jeg skravlet nok for i dag. Vi skravles neste uke. Neida, det sies ikke, det er ikke noe man sier på norsk. Vi snakkes neste gang. Ha det bra alle sammen!